Og det har begynt nå? Ja, jeg. Åja, ok, sær. Åsmund, det er meg. Og jeg er Halvar. Jeg er 17 år. Og jeg er 20. Så vi lager musikk da. Så ja, det er egentlig bare det med brødre. Plaster på såret og stod liksom. Plaster på såret. Folk kalles bare plaster da, men plaster på såret var et fulle navn. Det har bare kommet til det, for vi har begge jobbet med musikk lenge. Men han har produsert i, hvor lenge er det? 5 år? Jeg får sånn 5 år. Ja, noe sånn. 5 år, så han begynte en del før meg, men så begynte jeg da å produsere for sånn rett over et år siden. Og så bare begynte vi å lage ting sammen. Skjedde bare en dag at jeg holdt på med en beat i studio. Og så kommer Halvar inn, og så sier han sånn, ey man, dette var fett liksom. Og så sier han bare sånn, jeg tar rekord dette. Og så gjorde han en sånn freestyle, der han bare stjal litt sånne setninger for unge, for Rare og Arif og sånn. Og så ble det bare til en sånn idiotisk track liksom. Så la man ut på SoundCloud, og det var egentlig første av prosjektet. Ja, det var jo sånn garageband loops og sånn. Det er ikke bra liksom, hvis du søger opp navnet, så finner du sånne gamle house-remixer og sånn. Så nei, det er jo ikke noe å være stolt over liksom. Nei, det var traktoriver. Ja, jeg kalte meg for traktoriver. Ja, jeg har alltid hatt musikk rundt oss, alltid vært omringet av musikk. Pappa spilte i band, og så egentlig gen vår oppe da, som besteforeldrene våre har liksom alltid. Ja. Alt sånt etter musikk, så jeg husker vi var i kjelleren der og spilte på sånn orgel og gitar og sånn, bare klimpa og alltid jamma liksom. Det handler om liksom progresjon. Det finnes en, altså jeg merker jo godt at det er en litt mer avansert med, eller for meg da, synes jeg hiphop er en mer avansert sjanger enn house. Den sjangeren innen house jeg lagde, det var sånn Avicii, sånn der EDM-typisk. Så ville jeg egentlig bare gjøre noe annet for å måtte tøye grensen litt. Det var jo med at du begynte å høre Tupac og sånt. Ja, og det. Vi begynte å trene på sånn ghetto-gym, og der spilte de bare rap, og sitte der, så begynte vi å høre på rap liksom, og da var det det som var tingen. Så ble det norsk rap etter hvert, og sånn Bergenbølge og det kom liksom. Ja, det var liksom litt sånn, vi sendte det rundt til folk og fikk noe igjen, men det var liksom, det var ikke noe bra, så tenkte vi bare sånn, nei, vi kan gjøre bedre selv, liksom. Det var sikkert cocky ut å si, men så bare prøvde vi, så var det kleint i starten da, men så fant vi en måte å gjøre det på, så. Det er jo New Wave som pågår nå, og det er jo mye sånn backlash ifra, på en måte, det er på en måte skilt inn to grupper, sånn old og new, liksom. Så de nye har vi jo de der undergrunderende XXL, vet du, de der Lil Uzi og så videre, og Kodak, og de nyeste XXX og så videre. Så det er jo veldig mye sånn, litt sånn tension mellom de gamle og de nye. Men altså, vi føler på en måte at begge deler er fett, og vi liker å lage begge deler. Vi lager sanger med boom-bap-trommer, inspirert av jazz, og så har vi også de nyeste da, som er litt mer sånn trap-influenced. Og vi prøver å lage en liten blanding mellom dem, og så liker vi å blande inn andre sjangre, sånn så i det nyeste singlen, den pengetre, så har jeg tatt inspirasjon fra sånn Beatles. De brukte ofte den der reverserte psykedeliske sånn sitar og sånn gitarer. Så var jeg på den bridgen så drev med å reverserte sånn sitarer og penne de og sånn, for å lage litt sånn psykedeliske vibes. Jeg pleier først å alltid vibe til beaten, bare nynne og prøve å finne den feelingen da, så legger du teksten etterpå. Finne type melodier, så finner du ord som passer på, liksom. Ja, siden når alt kommer til alt, så er det melodien folk hører første gang, og det er den som får deg til å vibe, og liksom. Det er den som setter seg, liksom. Ja, den bestemmer liksom om de fucker med det, liksom. Det er masse forskjellig, egentlig. Ja, det er masse shit på rettet, liksom. Jeg lar meg inspirere veldig av Pizza Gang, og 6-2 og så videre. Den stilen der, det synes jeg er veldig, veldig kult, liksom. Litt sånn fjollerapp. Det synes jeg er dritfett. Men så har vi også flere norske, litt mer seriøse artister som også lar oss inspirere av. Sånn
vet ikke. Sånn Arif og liksom sånn sound til X og sånn liksom. Det er jævlig fett. Nå har vi kun gitt ut en single da. Men vi har jævlig mye sånn nytt og annerledes. Så... Så folk ikke har hørt det enda. Men når de kommer til å høre det, så... Så skiller det seg ut liksom på en måte. De som hører på det må jo like det liksom. Med... Ja, men hvordan skiller vi oss ut? Vi skiller oss ut med... Jeg vet ikke, jeg føler meg finner en sånn fin linje mellom pop og rap da. Sånn, vi kan lage sanger som er litt mer pop, men allikevel så er det ikke kleint på en måte. Og så føler vi også at vi har, liksom, har noe å komme med og med å inspirere andre og så videre. Men vi må sånn, selvfølgelig få først den fanbasen, og så kan vi kanskje begynne å skrive litt mer sånn tankevekkende tekster. Men jeg synes det er litt sånn, det er litt dumt å begynne med det. For det er litt sånn, du har ikke den erfaringen enda. Og som sagt, vi er jo begge unge fortsatt, så vi trenger litt mer erfaring før vi begynner å sette sånne ord liksom.